så, men det har vi gjort nå. Kredit der, debet fordring på salgssummen. Gevinst og avgang ble solgt nyttårsaften, så de rakk ikke betale før nyttår. Dermed så blir det en fordring. Men så må vi altså tømme bokført verdi mot den gevinstkontoen. Bokført verdi er 30 000. Men skal vi tømme den? Eller må vi gjøre noe først? Vi har jo eid den ett år til, sant? Da må vi avskrive i ett år til. Enig? For den er ett år gammel, og da står det igjen 15 000. 45 minus 30. Og da må vi tømme resten her. Unnskyld. Tømme... Ble det tap her, da? Tap, ja. Bra. Det måtte regne ut, så. For da må vi tømme resten her. Da må vi tømme... Her skal vi gå i null. Det vil si at først må vi tømme akkumulert avskrivning hit bort på 15. Unnskyld, på gevinsten her på 45. Og så må vi tømme akkumulert avskrivning på 30. Motpost der er 30. Og da ser dere at i sum her så vil det stå en... 30 der, ja, mot den. Og 45 mot den, ja. Men da står det en gevinst her da, på 5. Ja, det stemmer. Jo, det står igjen 15. Så det, og salgssummen var 20, så det er en gevinst på 5, ja. Det blir en gevinst på 5. Ja. Sånn, vi må tømme maskinen mot det. Og selve avskrivningen har vi jo allerede tatt gjennom den korreksjonen som vi viste. Altså, vi blir tilsvarende for maskiner da. For kontormaskiner som vi hadde for inventar, nemlig å avskrive ett år til med 155 hele året. Pass på at vi ikke skriver ned lengden til null og så videre, men det er en avskrivning der. Og så må vi da i tillegg også tømme kontormaskiner, som er vist her, akkurat samme som vi gjorde der borte. Tømme 45 000 mot kontormaskiner, mot gevinstkontoen, og så må vi da bokføre den fordringen mot kjøper, som er kystindustri her. Og da får vi en gevinst på 5 000. Så da har vi plutselig tre korreksjoner til. En for avskrivning, en for tømming av driftsmidlet, og en for bokføring av selve fordringen av salgssummen. Og her står det at den kan vi enten føre mot en kundenummer, eller vi kan eventuelt føre mot... danne en egen post, for eksempel 1570 kortsiktige fordringer. For det er jo ikke en vanlig kundefordring, for det er jo en salg av maskinen det gjelder. Ok. Og sånn går dagene, sånn fortsetter vi. Altså vi tar område for område. Nå har vi tatt to områder, og du ser jo det, hvis du ser på side 20 nå, så har vi tatt egentlig en god del av resultatet på balansen. Det er feil det du skrev på avskrivningen her. Altså, ja, det er den der. Og motposten der er den. Det er årets avskrivning, sant? Ja. Og så tømmer vi. Så tømmer vi. Altså, vi vet at nå står det her. Altså, hvis vi får ta det her på nytt igjen, da. Så står det noe sånn. Nå står den maskinen her, fortsatt med seg kontoen her. Det står nå. Etter at vi avskriver et år til, så står det her 15-15. Altså til sammen 30. Så vet vi det, at når vi selger en maskin, så må vi tømme alle konti som har med den maskinen å gjøre. Da tømmer vi først den der. Akkumulert avskrivning, motpost der blir 45 her, B. Og så tømmer vi akkumulerte avskrivninger, 30. Da
Da vil det her stå på en kontoen netto kredit på 5 som er gevinsten. Og gevinsten kan vi spore tilbake til en salgssum på 20 for en maskin som hadde en bokført verdi på 15. For at vi må avskrive ett år til. Du ser det egentlig her oppe også, for vi ser at det her har vi avskrevet den maskinen her i ett år til, 15 000, slik at den er nede i 15 som bokført verdi. Men så selger vi den, og da får vi 20 for den. Ja, det her blir kanskje litt teknisk der da. For det er oppgaver som egentlig henger, altså akkurat den biten vi gjennomgår nå, henger mye ihop med regnskap. For øvrig så var hele det case jeg brukte som bacheloroppgave på Høgskolen i Oslo i mange år. Når de hadde sånn krav om, for de har en krav om det i bachelorforskriften, som dere ikke har. Dere har bachelorforskrift, men dere har ikke. Høgskolen i Molde har ikke krav om bacheloroppgave i bachelorforskriften sin. For på revisorstudiet så har det aldri vært plass til bacheloroppgave. Inntil nå da, men ja. Ok, så går vi videre. Og nå skal vi inn på et ganske stort område. Lønn, lønnskostnader og lønn. Kan dere nå gå tilbake til side 20 igjen? Skal vi finne hvilke konti dere skal skrive lø foran? Skal vi ta resultatkontoen først, for det kanskje er det enkleste da? Nemlig, alle 5000 kontoene. Det er ofte en sånn diskusjon da, hvorvidt annen personalskostnad skal inngå i lønn eller ikke. Jeg har latt den inngå i lønn her da, R4. Men alt som har med, den, vanligvis så analyserer du den ikke under lønnsområdet, men under andre driftskostnader. Andre kostnader. Men det er stort sett alle på 5000. Lønn, overtid, feriepenger, arbeidsgiveravgift, arbeidsgiveravgift på feriepenger. Skriv lø foran alle dem. Ok. Så skriv dere lø foran alle som har med lønnsområdet å gjøre i balansen. Og hva er det da? Da må vi se litt på teksten på dem. Skyldig skattetrekk. Skyldig arbeidsgiveravgift, påløpt arbeidsgiveravgift på feriepenger, også 29,40 påløpte feriepenger. Ok. Skal vi ta den? Ok, skal vi ta resultatkontoen først, for det er kanskje det mest hensiktsmessige her. Ta den største resultatkontoen, 50-10 er det. Lønninger. Hvor mye står det der? 1.875.000. Ja, 1.875.000. Lønningsområdet er et område som egner seg utmerket for det vi kaller for, ja, hva kaller vi for? Analytisk revisjon. I en liten bedrift som dette, så kan enten bedriften selv, helst bedriften selv da, kan være innmari greit for dem, for oversiktens skyld, og så utarbeide seg en sånn matrise, som vist her, som viser hvor mye de har betalt ut i lønn, fordelt på hver enkelt ansatt. Her har du ansatte, Arne, Ask og så videre. Her har du måneden. Og til sammen så ser du at det stemmer overens med den der. Hva skal vi revidere lønna for? Ok, da setter vi målsetninger. Fullstendighet, gyldighet og periodisering. Så skal vi sette haka etter hvert som har gjort det. Så har vi en oversikt her. Den her ser du alle, ok, hvorfor har vi ikke stå null i lønn i juni da? Feriepenger.
feriepengemåned. Og så ser vi bort fra at feriepenge og det er noe lille tillegg, vet du, på forskjellen på. Forskjellen på ferieperioden er jo litt over en måned og en måned, en måned. Altså, okay. Det ligger noe der, men det gir bluffen ned. Vi sier at feriepengene tilsvarer en måneds lønn, og så er det null i juni. Og det er greit nok da, men så er det noen to karer her, som vi også driver med, som jeg kaller litt uventet på. David Due, 5 måneder, og Espen Eide, han kommer inn her. Og så sjekket vi litt da, hva som har skjedd her, og så får du høre at David Due, han slutta jobba ut mai, så slutta han. Og han Espen Eide, han begynte i september, for det var ikke vits å ansette en for feriemåneden. Og han Espen Eide, han begynte rett på i september. Ok. Ut fra, og det sjekker du virkelig reelt da, så kan du si at da har du sjekket periodiseringen. Alle 12 månedene vi er med. Du har også sjekket fullstendighet, for du ser at alle ansatte som du kjenner til, alle ansatte i selskapet, sjekker du fort, er med. Så ved hjelp av den oppstillingen der, så har vi sjekket både fullstendighet og periodisering. Er du ikke med på den? Så kommer spørsmålet. Har vi sjekket gyldighet? Nei. Hva må vi gjøre da? Hva må vi gjøre for å sjekke gyldigheten? Ja, se på avtalene, ansettelsesavtalene, sant? Lønnsavtalene. Og sjekke at det stemmer at Arne Ask har en lønn på 25 000, at han Finn Fjordsen tjener 40 000, og så videre. Sjekke med ansettelsesavtalene. Og det er fort gjort. Man kan godt hende vi her sjekker alle sammen, like så godt. Det første er gjort. Først helt på. En som vi virkelig ville sjekke her, hvem er det? Finn Fjordsen. For han sitter med så store muligheter her, sant? Og manipulerer og driver for alt og, som han vil. Så han ville sjekke ekstra. I hvert fall plukke ut. Og var det en egen økonomisjef, ville plukke ut han da. Og alle dem som på en måte har muligheten til å trikse, bør du sjekke. Og her begrenser seg til Finn Fjordsen. Fin oversikt. Sjekke mot avtalen, så har vi også tatt gyldighet. Ja, der ser dere, får du opplyst at alle ansatte er under 60, altså 12% feriepenger. Alle bor i avgiftssone 1, 14,1%, og feriepengene utbetales i juni. Det utbetales full månedslønn i øvrige 11 måneder, selv om ferien utgjør mer enn en måned. Ja. Revisjonshandlinger. Da må vi først se på, altså alltid når vi ser på revisjonshandlingene, altså opplistingen av revisjonshandlingen kaller for revisjonsplan. Altid når vi ser på den, før vi skriver revisjonsplanen, så må vi se om det ligger noen føringer i overordnet revisjonsstrategi. Ligger det noen føringer der for hva vi skal se på? I overordnet revisjonsstrategi tok vi med kontroll av innberetning av lønn og andre ytelser. Dette er en viktig revisjonshandling i små virksomheter som du ikke har forutsetninger for å løse, og som vi derfor kommer tilbake til slutten av dette kapitlet. Så ellers var det ikke noen spesielle føringer, utover det som lå at du måtte sjekke periodiseringene generelt. 1. Kontroller konto og lønninger for fullstendighet, gyldig periodisering på grunnlag av lønnsoversikten og opplysningene ovenfor. Ja, det er ikke helt korrekt da. For at når det gjelder gyldighet, så må du altså kontrollere mot lønnsavtalen. Så jeg burde ha stått her egentlig. Så skal vi kontrollere feriepengene. Mye står det på konto for feriepenger. Heter den 5410 eller noe sånt? Nei, heter 5210 kanskje. 5190, ja. Feriepenger. Mye står det der da? Og i balansen da, på skyldige feriepenger? Ja, der står det 210. Og hva heter kontoen? 2940, ja. Skyldige, nei, står det skyldige, de er ikke skyldige, så de er bare påløpte, ja. Ok, nå skal vi kontrollere.
Skal vi kontrollere at feriepengene er korrekt? Hvordan kontrollerer vi? Da kan vi gjennomføre en analytisk kontroll. Hva er feriepengene? Hvordan beregner vi feriepengene? De er 12%. De beregnes av bruttolønn. Revisors kontroll av feriepengene. Mye av det. 18,75 var ikke det. Gange med 0,12. Hvor mye får dere da? 225. Har vi sjekket? Hva har vi sjekket? Fullstendighet, gyldighet, periodisering. Fordi at vi har sjekket fullstendighet, gyldighet og periodisering for grunnlaget lønn. For grunnlaget lønn, og dermed så har vi sjekket det også for feriepengene. Men så er jo skyldige feriepenger det samme. Nei, ikke, det forventes jo å være det samme, men det er 15 000 lavere. Er det rett da? Vanligvis skal jo den påløpte feriepenger i resultatregnskapet være lik feriepenger i balansen. Fordi at opptjeningsåret er jo lik kalenderåret. Hvorfor er den lavere da? Det er sånn. Prøv å simulere litt reelt revisjonsarbeid. Svaret finner dere her. Nei, han David Due. Hvor mye er feriepengene hans? 25 000 gange 5 måneder. Gange 12. Det gir 15 000. Hva tror dere har skjedd? Jeg bare prøver å få dere til å liksom se litt sånne ting. Hva er ofte vanlig når du slutter en plass? For utbetalt feriepenger samtidig. Så dem er på en måte rett kostnadsført, men vi skiller dem ikke lenger, for dem er utbetalt. Med på den? Skal vi ta nabokontoen til det her? Det er nemlig at vi må også avsette for arbeidsgiver på påløpte feriepenger. Ta 225 og gang med 0,141. Hva får dere da? Nå går jeg kanskje litt fort fram her, men dere så... 31,725. Ja, 31,725. Ja, ok. Hva står på den kontoen da? Som heter arbeidsgiver på påløpte feriepenger. 51. 29,60. Ja. Kan du regne 225 ganger 0,141 en gang til? 225. Altså, du kan si at i tillegg til feriepenger, så må vi avsette også arbeidsgiver på feriepengene. For at når du utbetaler feriepengene, så må du betale arbeidsgiver ved utbetaling. Derfor må vi i tillegg til feriepengene også avsette arbeidsgiveravgift på feriepengene. Ta derfor og ta 225 000 og gange med 0,141, som er satsen for arbeidsgiver. Har dere vært borte i arbeidsgiver før, i hele tatt? Men nettopp så fra de skyldige feriepengene 210. Ja, men det er balanseposten. Nå tar vi resultatposten først. Lenger oppe, under 50, skal vi se. Ja, først så tar vi resultatposten. Sant? Påløpte feriepenger, arbeidsgiver på dem, skal være... Denne her, du har rett du, 31,725, det var helt korrekt. Ja, unnskyld. Ja, nemlig, ja. Ja, det var helt korrekt. Da får du det, og da ser du at den er korrekt. Det du har beregnet, 31,725, stemmer nøyaktig med det som vi kontrollerte. Og så må vi gjøre det samme med balansen. Da må du ta skyldige feriepenger, 210,000, og så gange med 0,141 av dem, og da får du 29,610. Så da har vi på en måte tatt dem også. Effektivt, gutt. Nå kan vi også sette lønn, og på en måte at vi har gjort jobben knyttet til lønn, har gjort jobben knyttet til feriepenger, og arbeidsgiver på feriepenger, både resultat og balanse. Øker med? Så kommer virkelig kremen her da. Arbeidsgiveravgift på lønn. Og her kommer litt av sammenhengene fram, egentlig mellom det dobbelte bokholderiets prinsipp.
Konto 54.10. Aga. Gjennom året. Hva står det oppført der? 313, ja. Og jeg har nå den her nå, ja, vet du. 313.725. Revs kontr. Kontroll. 1875 gange med 0,141. Hvor mye er det? 264.375. Ok, og så sammenligner du det med det som er bokført, og så finner du at det er en differanse på 49.350. Det er en liten grunn til at vi ber dere kalkulere litt, for at det holder dere aktiv. Det er ikke bare latskap. Ok. Skal vi ta samme kontrollen i balansen? Bare beskriver vi til balansen. Er dere med på... Ganske sånn... Altså forløpig så er vi voldsomt sånn... Men det, litt sånn tallmessig her, og det, henger, det er tallmessig også. Skal vi ta det samme på balansen da? Hvilken konto har vi der? 98.700. I kredit. Og den heter 2770. Skyldig Aga. Hvorfor er den så mye lavere da, enn for hele året? Jo, for vi skylder kun for siste termin. Sånn? Kun termin 6. Har dere hørt om ordninger? Nytt sånn lønnssystem, innberetningssystem for lønn nå. Hver måned, innen femte i måned etterpå, så skal det innberette lønn som utbetalt måneden før. Men terminene for innbetaling av arbeidsgiveravgift og skatteuttrekk er fortsatt 6 terminer. Som før. Når skal arbeidsgiveravgiften for januar og februar betales? Unnskyld, november-desember, når skal den betales? 15. januar. Vi må rapportere noe småtteri nå. På hva selskapet har. Telefongodtgjørelse og sånn. Ok. Kun måned. Kun, altså, skyldig arbeidsgiveravgift skal kun være av lønn for to siste månedene. Ja, men beregn nå. Mye var lønnet i november, mye var lønnet i desember. 175 pluss 175, altså ganger med 0,141. Og da får dere 49.350. Og differansen er 49.350. Ser dere at vi har en bokført verdi som er høyere enn den rett korrekte, både i resultat og balanse. Ser dere det? Det stemmer overens. Dobbeltbokføringsprinsipp stemmer. Det er det ene. Vi konstaterer at det er samme overvurdering i resultat som i balanse, og det er jo rimelig bra da. Men er det noe annet med det beløpet som er litt kjent? Hvor stort er beløpet? Beløpet er like arbeidsgiveravgift for en termin, ser dere det? Det er jo samme beløpet, det er dobbelt av det som er skyldig, sant? Det er jo på en måte, vi skylder for to terminer, i henhold til bok, i stedet for igjen. Dette er en ganske vanlig feil i praksis. Men du har jo alle på spor av feilen, for at du ser at du finner ut at den feilen er faktisk akkurat et terminbeløp. Så her er det et eller annet som ikke stemmer. Da må du begynne å grave litt, da, vet du. Da må du begynne å grave. Det har ikke dere noen forutsetninger om, men jeg har gjort dette en del ganger. Og det som er innmari typisk, det er at først så kostnadsfører du arbeidsgiveravgiften gjennom måneden, og så når du betaler, så går du jo, betaler du arbeidsgiveravgiften. Hva gjør du da i banken din? Jo, du går og tar kreditbank,
Sant? Og det er jo arbeidsgift. Og så kostnadsfører du den en gang til. Så du både avsett og kostnadsfører betalingen også. Da blir det dobbelt bokholderi da, for å si det sånn. Er du ikke med på den? Altså det du må gjøre er på en måte å nøste opp hvor er det her, hva er det her for noe, hva det skyldes det. Og det skulle dere egentlig fått kopi av med på nå da, men dessverre så fikk jeg ikke kopiert opp. Men jeg må jukse litt da, så jeg skal ta det med dere på fredag. Men det var sånn kø med kopimaskinen nå, men jeg må ta og hente opp et annet dokument som dere får på torsdagen, mener jeg, som jeg skal se på nå. Og da finner vi av, altså, her nå har dere da dette her på foil, og så står det her at vi finner ut at det er 49.350 for mye både resultat og balanse. Og som min kontroll, arbeidsgiver betales i 6 to måneders, sant? To måneders terminer gjennom året, det vil si arbeidsgiver for januar og så videre. Hva kan dette skyldes? Vi ser at beløpene tilsvarer arbeidsgiver for en termin. En vanlig freire praksis er først å debitere resultatregnskapet ved avsetning for skyldig arbeidsgiver, og så debitere resultatkontoen en gang til ved betalingen. Som motpost til kreditbank, men motpost skulle jo være debit skyldig arbeidsgiver. Dersom du ser på transaksjon nummer 397 i posteringsjournalen, altså vi har en sånn posteringsjournal da, hvis du går inn i hovedboka og ser på hva som er postert, er du med på den? Så ser du at akkurat det som har skjedd ved betaling av arbeidsgiver på termin 5. Konto 5410 er debitert i stedet for konto 2720. Dette må korrigeres for gjennom følgende korreksjon. Og da er det bare å redusere skyldig feriepenger, arbeidsgiveravgift, og kreditere arbeidsgiveravgift i balansen, og da får vi det her til å stemme. Min kontroll, 225.000 ganger 141, ja, feriepenger har vi tatt før, unnskyld. Der har vi korreksjon. Skal vi se. Ja, vi ser det her egentlig på feriepenger. Ja, vi ser det egentlig her, men dette fant jo sted i november da. Her ser du på ja, her ser du betaling av arbeidsgiveravgift. Hvis du går på konto 5410 for november, så ser du at betalingen for arbeidsgiveravgift termin 5 er debitert kontoen. Og skulle egentlig vært debitert skyldig arbeidsgiveravgift i stedet. Så du finner ut av det, men da må du gå inn i hovedboka. Eller du kan også finne, altså i tillegg da, til hovedboka, så har du også noe som heter posteringsjournal, som vi skal vise dere fort her, som viser enkelt spor av hver enkelt postering. Og her framgår det da ganske klart at betaling av arbeidsgiveravgift, den er kreditert helt korrekt kassekreditten, for vi har på en måte tatt penger ut av kassekreditten, men så har vi debitert 54.10 arbeidsgiveravgift, den skulle vært debitert skyldig arbeidsgiveravgift i stedet. Å betale arbeidsgiveravgift har jo ingen resultateffekt, det er bare en nullstilling av skyldig beløp. Er du ikke med? Det er interessant. Ja, det er, altså, faktisk, når vi skal begynne å revidere lønn, så skal vi bruke dette caset her. Dere skal se helt konkret hvordan arbeidspapiret ser ut, hvordan du skriver et arbeidspapir, og hvordan du konkluderer og fører korreksjoner. Så det er ikke noe verre enn dette her egentlig i lønnsområdet. Og det er et område der du bruker innmari mye analytisk revisjon. Det er klart at når vi beregner at feriepengene var korrekt på månedsbasis, så trenger ikke vi å sjekke at feriepengene er korrekt i 12 måneder, hver enkelt måned. Vi tar det bare på totalen. Og det kalles en totalavstemning, eller en avstemning. Ok. Spørsmål? Skal vi se. Det
Ja, den står bare som en postering, ja. Ja, og derfor så, ja, da har den ikke blitt nullstilt. Ja, og derfor så? Så da har den ikke blitt nullstilt. Så det det ja, den er ikke nullstilt. Nei, det vi har gjort nå da, den for termin 5 er ikke nullstilt, for å si det sånn. Ja. Slik at nå det er kun termin 6 som står der, som er skyldig. Ja. Da skal vi skjønne, nå er det egentlig, det er noe jeg har her som egentlig dere, jeg skulle ha kopiert opp for dere, men så ble det litt, så fikk jeg gjort det, men jeg skal ta og få gjort det nå, rett etterpå. Så hvis dere kvart over to, så ligger, eller før den tid også, så ligger dette her som dere skal ha til torsdagen da, ligger på et lite bord rett utenfor der jeg har kontor. En etasje ned, helt øst i bygget. En etasje ned, helt øst, der er kontor. Og utenfor der er sånn salongbord, et svart salongbord. Og oppå der så legger jeg da det materialet som jeg har her nå, og som dere trenger til torsdagen. Er det greit? Beklager, men det var, jeg fikk ikke kopiert opp, og så glemte jeg at det var faktisk en forutsetning til torsdagen. Men vi kan gå litt inn på det som står her. For at nå skal vi ta salgsinntekter, altså nå begynner vi på varekretsløpet. Det vi skal ta nå er først salgsinntekter, så tar vi varekjøp, og så tar vi varelager. Og det er jo det som inngår i varekretsløpet. Og så er vi ferdig, faktisk. Og det er bra, men altså, vi skal bruke litt av torsdagen på det, så skal vi også ha andre ting på torsdagen. Salgsinntekter. Da starter jeg litt med det. Hvordan ser posteringen for salgsinntekter ut? Det har vi vist nå til det kjedsommelige. Kredit i resultatregnskapet og i balansen så er det en kundefordring. De henger ihop. Og så har dere lært så vidt dette med revisjonsretning. Og dere vet at når det gjelder salg, en kreditpost, så starter vi ved vuggen. Og så sjekker vi om alt som da er i vuggen i form av en ordreseddel har blitt en utgående faktura. Er det tett nummerserie, er det fullstendighet her mellom de to. Og derfor står det, salgsinntekten er en kreditpost som primært kontrolleres for fullstendighet. Kilden for fullstendighetstester er vuggen, det vil si det er transaksjonsstartet. Vuggen internt i virksomheten vil være en ordreseddel, mens vuggen for at varen faktisk er levert vil være pakkseddelen. Hva vil tapet være hvis vi... her er det litt sånn... Dette har vært borte før, men det er interessant. Følgende er ganske interessant. Dere skjønner det. Vi har en vare som vi selger for 100, den koster en varekost på 60, vi har en bruttofortjeneste på den på 40. Ok? Så har vi ordre, levering og fakturering. Dokumentert ved en ordreseddel, dokumentert ved en pakkseddel, som jeg har sagt før, og dokumentert ved en utgående faktura, UF. Det er derfor de har UF på Sunnmøre på bilene sine, ikke jeg? Utgående faktura. De fakturerer alle sammen. Hvis vi går glipp av en ordre og ikke får levert den ordren, hvor mye har vi tapt da? Hvis vi, det kommer inn en ordre på en sånn vare som dette, og vi ikke får levert den, den renner bort, vi får ikke levert den, hvor mye har vi tapt? Vi har tapt bruttofortjenesten, for vi har jo tapt 100 salgsinntekter, men vi har også spart 60 i varekostnader. Vi taper 40. Er dere enige? Hvis det er en leveranse som ikke blir fakturert, hvor mye har vi tapt da?
100, ja. Helt korrekt. 100. For da har vi tatt Saltsjøen. Og vi har jo på en måte også tapt, altså både fortjenesten og varekostnaden, for å si det sånn. Vi har tapt 100. Her står det pakkselen vi normalt dokumenterer leveringstidspunktet, det vil si når risikokontroll for varen gikk over fra selger til kjøper, som i henhold til god revisjonsskikk er det korrekte bokføringstidspunktet. Det har vi snakket om før, sant? God regnskapsskikk, mener jeg. Fra overordnet revisjonsstrategi husker vi følgende omfattende kontroll av periodisering av salgsinntekter, varekostnader og andre kostnader, samt i forbindelse med varetelling. Vi tar derfor med to revisjonshandlinger som dekker regnskapspåstanden fullstendig til periodisering. Gyldigheten av salgsinntektene revideres gjennom eksistens av motposten kundefordringer nedenfor, men dekkes også gjennom bruttofortjenestanalysen. Handling nummer 1. Hent fram bruttofortjenestanalysen og du gjorde, og vurder om resultatet gir konsekvenser for din revisjon av salgsområdet. Fikk vi noe tegn? Ja. Og for hvilken vare? Maskinvare. Den var 16,1 i stedet for 15,0. Der ligger det også et signal. Det dere skal gjøre nå til torsdagen, det er punkt 2. Og 3. Nei, det er to punkt i 2. For dere, når dere etterpå nå, jeg skal legge ut utenfor, da får dere noen skjema. På ene siden så får dere alle pakksedlene rundt nyttår, og på den andre siden så får dere alle utgående fakturer rundt nyttår. Er dere med på den? Det dere skal sjekke da, det er både fullstendighet og periodisering. Da må dere sammenligne pakksedel og dato og beløp som på pakksedel, og dato og beløp på utgående faktura. Du gjør da samtidig foretar en fullstendighetskontroll ved å se om alle tilgjengelige pakksedlene er blitt fakturert, og samtidig foretar de for det samme en periodiseringskontroll ved å kontrollere at bokføringsperioden, fakturadato, samsvarer med overgang av risikokontroll, pakkseddeldato. Og der står det LLLA, Leif Lager, han har på en måte satt datoen for lagerføring. Der står det lagerført, og så står det liksom sånn. Altså. Så det dere skal sjekke er både fullstendighet, at alle pakkseddler har fått en utgående faktura, men også periodisering, at datoen på pakkseddel for leveranse stemmer overens med fakturering. Kanskje ligger noe triksing her. Det blir jobben som dere får når dere da får dette her. Det blir jobben til torsdagen. Så skal vi også ta kundefordringer og resten, og så skal vi avslutte dette her da. Da er det igjen 5 minutter, men det kan vi vel leve med både dere og jeg. Ja. Vi skal nok. Vi får se om det holder med antall forelesninger. Jeg tror det skal holdes noenlunde, men det kan hende jeg må ta igjen litt den gjesteforelesningen. Det får vi se på. Jeg kan godt komme opp hit med det, altså. Hvis dere vil det, i løpet av kort tid. Så kan jeg bare droppe, kan jeg logge meg av etterpå her. Bare skru på skrua her.